Det er hyggelig å få lov til å komme og snakke om noe jeg brenner for. Og så blir jeg jo introdusert som jurist, og så gjør jeg alt jeg kan for å ikke snakke om det, fordi da blir man fortsatt i en bås. Det handler så mye mer enn om faget, det handler om tverrfaglighet og arbeidsformer. Bare si hvor jeg kommer fra. Jeg kommer fra et konsulentmiljø hvor vi jobber tverrfaglig. Vi er ingeniører, økonomer, jurister og organisasjonsutviklere. Jeg tror ikke vi får til de utfordringene og den kompleksiteten vi står foran uten å jobbe sammen. Og jeg leder da virksomhetsutvikling, og de som jeg jobber sammen med, de synes at den er for svær i forhold til det andre. Det har jeg rett og slett bare gjort større. Det må ha mer fokus. Og vi jobber med prosjekter da. Jeg tenker at utfordringen er jo kompleksitet, egentlig. Skal vi sette bærekraft som premiss, og det tror jeg bare vi må gjøre. Vi må bevege oss og fra liksom at bærekraft som premiss til bærekraft er premissen. Og da er det mange dimensjoner som skal håndteres. Jeg var inne hos Mustad Eiendom og så litt på transformasjonen av Lilleaker. De har satt opp et, så jeg lånte et bilde av de og se på hvordan de ser på bærekraft. Og så var jeg litt inne hos dere og så litt på sosial bærekraft. Og så er det alle disse elementene som skal håndteres i tillegg i prosjekter, i virksomheter. Og virksomhet og prosjekt, det henger veldig nært sammen, tror jeg nå. Blant annet fordi vi får noen tøffere beslutningsprosesser, vi får endringer, folk må jobbe annerledes. Og det er jo ikke akkurat noe som de fleste roper heia for. Så ja, jeg skal gå litt inn på det da, men dette er en utfordring, det er et komplekst bilde. Det må handle om, det er jo å skape verdi. Og få mest mulig bærekraft for penger, tenker jeg da. Fordi det er penger, altså det skjer ikke noe uten at det er økonomi involvert. Og vi liker kanskje ikke å snakke om det, men det er der realiteten er. Så vi må få det der til å spille godt sammen. Og da er det jo sånn at jeg har bare tatt utgangspunkt i stegnormen, som sikkert flere av dere kjenner, men ambisjoner, premisser og krav, de etableres veldig tidlig. Og så etter hvert som man beveger seg, så utvikler man løsningen. Men hvis man utvikler løsningen i skisse forprosjekt, uten å ha med seg all nødvendig kompetanse, så er ikke sikkert den løsningen blir så bra. Det finner du ut av litt senere, når leverandørene, produsentene og de andre kommer med. Hva om vi heller hadde gjort det, eller valgt sånn? Ikke sant? Da skjer det. Så den kompetansen som er gjennom hele verdikjeden, den må du jo få inn tidlig. De må jo sitte rundt bordet sammen for å lage de gode løsningene. Det er egentlig poenget. Og dette er et bilde som kanskje flere kjenner, men ikke sant? To eksempler på en løsning. Den ene er verdifull, gjennomføres, hvis den i tillegg gjennomføres godt, helt optimalt. Men det har høyere verdi å gjennomføre en god løsning dårlig, enn å gjennomføre en god løsning bra. Det har vi det. Så, og skal vi få til det der, så må kompetansen samles tidlig. Det bryter jo med våre tradisjonelle entrepriseformer. Og jeg sa til Erlend i sted, egentlig så har jeg lyst til å si litt om tema entrepriseformer. Var det det vi... samspillsentrepriser. Da leder vi oss tanken mot kontrakten. Ja, det er jo en viktig greie. Men det er jo modellen som er viktig. Det er så mange elementer som er mer enn kontrakt, og det skal jeg komme inn på. Ok, tradisjonelt byggherrestyrte entrepriser, rådgiveren lager jo løsningen.
og så konkurrerer entreprenøren på løsningen, totalentreprisen, da går vi kanskje mot funksjonskrav. Og så konkurrerer man på løsning og pris. Problemet er jo da, som jeg var inne på, du har ikke all kompetansen til stede når du utvikler krav og løsninger. Det er utfordring. Så for å få til det der, så må vi se på andre modeller. Og det skal jeg kikke litt på. Samspill som gjennomføringsmodell er det jeg kaller det da. Og allianser, som er kanskje hvor partene er i samme økonomiske og kontraktsmodell i et fellesskap, så har du en ganske sånn kompleks sak, men et stort potensial. Utfordringen med de modellene her da, som jeg nå kommer til å bruke mest tid på, det er jo hvordan får vi den beste løsningen og riktig pris? Alle som har engasjert en rørlegger til å bygge om badet sitt på regning er litt engstelig, synes det er litt skummelt. Og det er jo et bilde på hvordan samspill egentlig også er da. Ja, tradisjonelt, vi setter målene og kravene, kjører konkurranse for en løsning. Det vi kommer til å snakke om nå, vi setter målene, og så konkurrerer vi, og så sørger vi for at krav, ambisjoner blir implementert i en iterativ prosess, i en agil prosess. Så får vi kanskje en annen løsning, og forhåpentligvis en mer verdifull løsning, det er målet. Og da må vi bevege oss. Jeg behøver jo ikke å si så mye hva dette representerer, gjør jeg det? Dere skjønner det? Jeg har ikke satt noen navn eller noe som helst på det, men alle skjønner det. Alle som sitter her jobber et eller annet sted hvor det handler om å få skape verdi, ofte til en aksjonær. Og ulike aksjonærer som inngår kontrakter har også ulike interesser. Så enkelt er det. Og det er jo en forretningsmodell, transaksjonsbasert, og så skal vi bevege oss mot at vi jobber mot et mål. Da må vi endre på noe. Det er ikke noe vanskelig for folk å samarbeide. Men det er vanskelig for folk å samarbeide hvis det betyr at arbeidsgiveren min taper på at jeg går for en løsning som er bra for deg. Det er vanskelig det. Og det må vi bare erkjenne. Det er ikke noe quick fix på det. Bare et oversiktsbilde. Nå trenger jo jeg å følge med tiden, for jeg merker jo at jeg blir engasjert også, vet du, og da renner jo ordet ut. Jeg har litt tid igjen, masse tid igjen, så deilig. Dere kjenner igjen den figuren her. Den samler alle folka som er i prosjektet. Ikke sant? Alle aktørene, de er i midten. Og hvis vi tenker også at vi skal forsøke å få til noe felles mål, da, så må vi identifisere det. På høyre siden her så har vi ting vi kjenner igjen. Det er kontrakt, som er et rammeverk. Det er alt som har med prosjekt å gjøre. Når jeg går på kontoret hos oss, så er det masse prosjektfolk der. De er på prosjektstyring. Ja, de vet akkurat hva det er. Ikke sant? Kalkulasjon, ja da. Prosjektledelse, ja da. Alt det der er kjent. Det er systemer og rutiner og modeller og som man er vant med. Det ligger her, så jeg kaller det der de strukturelle delene og sidene av prosjektet. Og så når vi begynner å snakke om den relasjonelle delen, da, altså folk, kultur, organisasjon, organisering, ledelse, så å snakke om kommunikasjon. Ja, ja, kommunikasjon, det har vi jo alltid drevet med. Ja, nettopp. Ikke sant? Hvordan da? Når jeg snakker med en kollega om en ting, så skjer det noe, og så snakker jeg om akkurat det samme med en annen kollega, så skjer det noe annet. Har du vært med på det? Kjenner igjen? Så bare kommunikasjon er et tema som er, ja, vi vet om det. Det er knyttet opp mot rolleforståelse, for eksempel. Det å forstå en rolle. Når vi opplever vanskelig kommunikasjon, peker ofte tilbake til at vi forstår rollen ulikt. Da må vi jobbe med rollen. Hva er god ledelse? Hva er en god kultur? Hva slags kultur skal vi ha? Og jeg tror nesten alle jeg snakker med er enige når jeg sier, ja, men det er jo
folk som avgjør om prosjektet blir en suksess eller ikke. Ja. Er det noen som kjenner seg igjen? Ja. Og prosjekter er så på en måte målrettet. Det er så mye struktur og systemer. Ofte så tydelig hvor vi skal og når vi skal være der. Så det blir veldig mye sånn fart fremover. For å få til gode prosesser, altså det er jo organisasjoner, ikke sant? Egentlig, midlertidige, så må vi jobbe med akkurat folk, kommunikasjon, kultur og de elementene der. Det er jo det jeg kommer til å legge ganske mye vekt på, for jeg mener det er viktig. Skal vi snakke om samspill da, så er det fire temaer jeg vil trekke fram, og de knytter seg litt til. Unnskyld, gå bakover igjen. Hvordan får jeg til det? Ja. Der. Det her, det er det så mange som kjenner til, så jeg bruker ikke så veldig mye tid på det. I samspillsprosjekter så er det jo, vi jobber jo etter de samme systemene og verktøyene og prosessene. Det er ikke der forskjellen ligger. Den ligger litt i alt det andre. Det er derfor jeg tenker jeg skal legge vekt på å si litt om disse temaene. Da. Samspill innebærer to kontraktsfaser. Vi inngår kontrakt før vi har løsningen og før vi har prisen. Så vi låser oss til noen parter som vi tror er gode på å levere på de målene vi har. Så to faser, og det er jo nettopp i det at du har en utviklingsfase hvor du kan jobbe agilt og iterativt. Det er jo det du trenger. Men du må jo ikke låse prisen eller løsningen før du begynner å jobbe med det. Ikke sant? Det er poenget. Og da kan du bringe inn den kompetansen som trengs. Man kan jobbe på den måten som er hensiktsmessig, og man må gjøre det sammen. Men så må man jo komme da til en pris. Man må jo bli enig om en ramme. Og det betyr forhandlinger. Og her er det ganske mange elementer som skal håndteres. Det er usikkerhet. Det er beslutninger og så videre. Dette å få til en god prosess er viktig, og det må være tillit der. Og så er det gjennomføringsfasen, hvor også det man har planlagt og blitt enige om skal gjennomføres. Og for meg så er det samspill når det er samspill i begge faser. Det andre elementet som er viktig, det er den kommersielle modellen. Den der oransje kula her, det er målet. Vi må forstå det likt. Og så er det sånn at det er en sånn kule som ligger og ruller oppå der. Den har lett for å ramle til den ene siden. Det skal den jo ikke. Så da trenger vi noen hender som hjelper til når den begynner å rulle. Men de hendene må være på begge sider. Og så må folk sånn umiddelbart agere når det trengs noe. Og agere riktig. Det er liksom bildet. Men hvis du skal kikke over skulderen, og lønner det seg det, ja, hva skjer liksom hvis jeg gjør, da får du for sen respons. Så for å få rask respons på å jobbe mot målet og felles forståelse for det, så må du ha en økonomimodell som er like enkel å forstå som tyngdekraften. Den virker bare en vei. Så økonomimodellen må være balanse. Det må lønne seg å strekke fram armen når det trengs. Lønne seg å gjøre det som støtter målet. Da kan vi ikke begynne å lure på om jeg tjener på det eller ikke tjener på det. Ikke sant? Enkel økonomimodell, det betyr på regning. Så enkelt. Jeg skal ikke gå inn i hvordan disse modellene er, men etter min oppfatning så bør det være i en fase 1 da, teampriser, fordi det er enkelt å bli enige om i kontraktsinngåelsesperioden. Men i fase 2 så bør det være selvkost og så et påslag som dekker fortjenesten.
og generelle bedriftskostnader. Og så må man bli enig om en målpris, og så må man kjøre selvkostprinsippet, og så avregne. Og så ha en insentiv på om det går bra eller dårlig. Altså sånn avregne det. Og ikke for høy risiko, fordi da blir man jo ikke enig om målprisen. Så byggherren må ta risiko, men må være trygg på at han har et bra team med seg, som jobber, ikke for å lure han, men for å støtte han. Altså, da blir kultur og folk viktig, ikke sant? For å få til det. Og jeg ser noen eksempler på at man kjører kontraktsmodeller med enhetspriser som man priser på. Det skal være litt risiko inni der og så videre. Ja. Jeg tror ikke så mye på det, fordi at som leverandør, du kan ikke prise risikoen før du ser løsningen. Og når jeg skal være ferdig, og premissene for det, ikke sant? Da blir ikke den der enkle modellen. Og så snakker vi om samspill og samspillsorganisasjon. Ja, der er vi umodne. Det er et annet område som jeg brenner for å få oppmerksomhet rundt. Vi må forstå at vi jobber integrert. Vi skal samle ressursene, og det er ikke bare å sitte rundt bordet. Vi må bli enige om hvordan vi tar beslutninger, hvordan vi organiserer oss. Vi må ikke bruke bare på den ene, altså sånn doble roller. Vi skal ikke sitte og kontrollere hverandre. Vi skal bli enige om hva vi skal oppnå, og så skal vi jobbe sammen for å oppnå det. Det krever litt sånn forståelse for hvordan vi tar beslutninger. Byggherren må gjerne ta beslutninger hvis det er uenighet, men da inntrer det jo på en måte et type endringsregime eller noe sånt da. Her er det litt vei å gå. Og så er det jo folk da. Jeg tror ikke det blir noe bra prosjekter hvis vi setter fem sånne konsernsjefer til å gjøre jobben, eller fem professorer til å gjøre jobben. Det blir ikke bra. Så det er ikke bare toppfolka, det er hvordan folk jobber sammen. Det er det som er egentlig forskningen viser at gir de beste resultatene. Og hvordan folk jobber sammen, det er mange elementer. Det ene er jo organisering. Det er hvordan vi kommuniserer, hvordan vi leder, hvordan vi samhandler, hva slags arbeidsprosess vi har, og så videre. De tingene der, det er jo en del av kultur da. Alle får en kultur. Det å gjøre ingenting leder til en kultur. Men hvis du vil ha en bestemt kultur, så må du gjøre noe aktivt. Og da er vi jo tilbake til en sånn samspillsorganisasjon, integrert organisasjon. Hva slags kultur skal vi ha? Hvordan får vi det til? Det må vi jobbe med. Det er ikke så vanlig å jobbe med i tradisjonelle kontrakter. Og så poenget er jo da hvordan jobbe med det. Jeg tenker det må integreres gjennom hele prosjektet. Det må være bevissthet på ledelse og medarbeiderskap, altså hvordan leder vi prosessene, hvordan involveres folk, hvordan sørger vi for at kommunikasjonen er bra, alle kommer til rette, at det ikke bare det er de ekstroverte som får snakke. Jeg er en av de, jeg passer på å få snakke mye. Men håper jeg innimellom oppdager at det er noen andre som jeg må hjelpe å slippe til. Ikke sant? Sånne ting da. Men du må også ha noen strukturer for hvordan du skal få alt dette til. Da. Vi kan snakke mye om alle disse elementene, men de må spille sammen. Og det der må vi bli flinkere til å jobbe med. Og samspill gir en anledning til å gjøre det. Så dette vet vi jo. At du må jobbe for å få til tid det du ønsker. Det som forslag til nytt tema, ledelsesutvikling i prosjekt. Eller kulturarbeid i prosjekt. Vi kommer til å trenge mye av det, fordi at
Her er vi nok mange som er opptatt av bærekraften og få det til. Og så er det mange som lurer på hvordan vi skal gjøre det. Det må skje noe i linjeorganisasjonene. Og det må skje noe i prosjektene. Det er stort behov for å jobbe med organisasjoner, lederutvikling, for å ta utfordrende beslutninger, kanskje se på nye forretningsmodeller, for det må antageligvis til, strategiprosesser og endringer, og folk skal ha det all right i den prosessen. Og da må vi ha gode rammebetingelser for at det der kan lykkes på en god måte. Da. Det var det jeg hadde så langt. Tusen takk, Morten. Ja, da har vi mulighet for å ta noen spørsmål her. Hvis ikke, så ja, da har vi et her. Det Håkon Iversen i Sirkulær ressurssentral. Og det mulig spørsmålet passer bedre til den diskusjonen etterpå, men jeg hang meg litt opp i det Anders sa på forrige innlegg, om at ikke bærekraft som premiss, men bærekraft er premisse. Og når du snakker om mål, så er det veldig ofte de økonomiske målene som man tenker på, og vi lager kontraktsmodeller basert på hvordan man balanserer det. Så jeg veldig nysgjerrig på hvordan man løfter målene opp fra mål om løsning og pris til bærekraft. Og da ser kanskje hele dette med samspillsentrepriser, eller hva nå vi kaller det, eller samspillet, annerledes ut. Så jeg synes det et interessant tema å diskutere litt. Jeg vet ikke om du kan ta et sånt, en kort kommentar på det nå. Det kan jeg gjøre. Jeg tror jo at nettopp denne fasen, altså disse målene, de er ikke alltid klare. Jeg jobbet med en flyplass i Bodø. De skal ha verdens smarteste flyplass. Og hvis de skal ha det, så er det ikke sikkert det blir veldig... Nå er ikke den flyplassen kanskje bærekraftig i utgangspunktet, men når den først liksom bygges, så er det noe med å gjøre det bærekraftig. Da. Så det er jo den der prosessen hvor du får anledning til å så si, ok, det målet her, kan vi få til noe annet hvis vi gjør det sånn? Ikke sant? Fordi det blir også det med målene må knas litt. Og også de økonomiske målene. Jeg tror Anders, vi hadde en prat en gang hvor vi snakket om vi har jo sånn design to cost, ikke sant? Fordi kosten er rammet. Ja, bærekraft til kost. Kan man designe, tenke seg og snu litt på det og så si hvor mye bærekraft får vi for de penger? Og så kan vi gå ned på noen krav. Ja. Et spørsmål her. Chris McCormick, innovasjon, jobber med innovasjon i Nordconsult. Tusen takk for veldig engasjerende foredrag. Det jeg veldig glad at du fokuserer veldig mye på er kulturbygging og kommunikasjon. Det jeg har jobbet i byggebransjen i over 30 år, og det er alfa og omega. Du nevnet det som er viktig var høy tidligfasekompetanse. Er det noe mer du har ikke sagt i dag som du kan legge til der? For jeg tenker det er nyttig å vite. Jeg tror jeg vil si altså, den tverrfaglige kompetansen, den produsentkompetansen, altså sånn, det er den som skal inn, og så må man ha prosessene da. Det blir litt av det samme som jeg har sagt. Det er det jeg tror på, da. Og så skape god arena for at folk kan bidra, også da innovativt. Fordi det må til, ikke sant? Ulike samarbeidspartner du skal jobbe med. Ja, vi må samle altså, all innsikt vi har om hvor kan vi henvende oss for å få kompetanse som kan bidra til innovasjon eller gode løsninger. Da. Altså,
Og det jo, og da må vi legge til rette for at vi begynner å tenke sånn. At vi orienterer oss og ikke gjør det vi gjorde, har gjort før, fordi det virka. Da klarer du ikke å heve deg fra 20% kutt til 55% kutt. Altså, det må noe mer til. Tusen takk for det. Det var det vi rakk i denne omgang. Nå blir det mulighet for å diskutere mer etterpå, men tusen takk til deg, Morten.